har jo funnet veien ned til drømmebordet, på det som er main event her. Så mens dere trives oppe på TV-bord, så er dette det virkelige pokerlivet. Her man setter seg ned sammen med Norgesmestere, med Champions League-mestere, og slik som det pleier å være på et hvilket som helst pokerbord rundt omkring. Er kanskje ikke helt tilfelle det, Vilde? Nei, dette jo en litt spesiell trekning, kan man vel si på en dag igjen. Men altså, du jo også en Norgesmester som pleier å slå best fra deg nettopp på disse turneringene her. Føler du at du har fått med deg såpass erfaring nå, at nå det main event som står for fall? Det lov å drømme, og jeg skal gjøre mitt beste. Apropos drømmer, Jon Arne. Du hadde også drømmer da du vokste opp, og du oppfylte de aller fleste av dem. Ja, og sikkert mer også enn jeg drømte om. Men jeg synes det bordet her er fantastisk. Vi koser oss, og fin gjeng, og jeg har jo sett flere av de spille poker før, så jeg føler meg litt sånn ikke helt her skal være. Altså oppfølgingen til det spørsmålet mitt der var jo rett og slett, drømmer du nå med en NM-titel? Det gjør jo alle, derfor må man stille opp her, men først skal jeg bare slå han der, så lenge kommer lenge han der, så er jeg fornøyd. Det er en god start. Jeg synes det var et bra oppspill, fordi at jeg tenker at vi kan ta en titt bort rundt bordet her, bare for å se hvem det er Jon Arne snakker om her. Og da er det helt på sin plass at vi drar inn akkurat når han spiller dagens største pott, så jeg kan bare si såpass som at situasjonen ligger 3-5-5-8-9 på bordet her. Det er kommet inn et bud på ganske bra punch, 22 000 på river. Ligger en pott på over 30 her, og det er Jon Kytte som sitter i boksen og virkelig elsket den TV-tiden han fikk her. Og så fest! Det er så lett. Og Jon, hvor mye av det synet der handlet om TV-kameraene? Nei, jeg vet ikke. Egentlig ingenting, men ja. Men du kom... Ta en god hånd. Kunne ikke slå fire like. Du kom fra en situasjon hvor du herjer ute i Europa om dagen. Hvordan er det å ta med seg det nå inn mot norske spillere her? Føler du at nivået er høyere eller lavere enn det man ser ute på den internasjonale arenaen? Vi kan i hvert fall si at det er et annerledes nivå. Folk spiller annerledes, men det er gøy. God kok rundt bordet, så man burde finne kast neste gang. Hvis noen lurte på hva som burde være TV-bordet etter hvert dag, så har jeg et forslag her.